Vel idrett, vi får ønske Trønderekspressen lykke til, og så får vi sats på gode tider også i dag med det vi ser på klokka, at det er... Trønderekspressen Breivik, nummer 6, Vegard Mære. Nummer 7, Ståle Høyheim. Nummer 8, Terje Olav Valle. Nummer 9, Emil Svensen. Brambæk. Nummer 11, rekordholder 1 av 4, Håkon Rolien Veseth. Nummer 12, Arne Inge Hangerhagen. Nummer 13.